Jeg skal opp på fjellet her i 17 sekundmeter og ta av meg litt klær. Ikke så mye klær, altså, men det går. Det blir alltid sånn når jeg skal... Ja. Nå håper vi virkelig at det blir... Altså, det her, det lover godt da. At det er jo snart solnedgang. Og da skal vi lage musikkvideo til Fly! Og tenk hvis det blir så episk som vi drømmer om da. Gøy. Episk norsk natur. Fly through the dark skies, and the glory will follow. You're the one I will fight for, battle each war. I am willing to die for you. When the night falls, I am here when our fate calls. Lift your head. I dag er det filming på Røde Mølle. Jeg skal prøve å snu kameraet her nå. Så gjør jeg det.
Sånn. Der ja, det gikk fint. Jeg hjelper til. Oi, sånn. Er du klar, Johannes? Ja. For å slåss med treneren din? Ja. Fordi jeg tenker hvis du, når du kveler den, ja. Hvis du synker litt sammen allerede, at du liksom går lenger og lenger ned. Og Johannes, ja. Ja. Og når øyeblikket kommer, at du da heller kanskje er den som han sier deg sånn, at du... At du er på vei ned, men så bruker du det til din fordel. Jeg kveler her da, og så synker du ned der, og så går vi der. Ja. Og så bør det være et eller annet med blikket da, som man skjønner at der fant den styrken sin, på en måte. Det hadde vært kult. At vi ser den frykten, og så skal vi se at du gradvis, for da hører du på en måte stemmen til... til mamma. Marie, til mora di da. Og du blir roligere først, og så ser vi at du blir mer bestemt. Så kommer styrken og aggresjon, og da setter du deg litt ned. At du bruker masse tid på ansiktsuttrykk og følelser. Før du tar det kastet da. Jeg gjør sånn som det her. Når du kaster meg, så gjør jeg sånn. Ja. Det hadde vært kult. Ja. Ikke så mye. Så bare, nå setter jeg bare hånda på gulvet, så tenker jeg skal legge mye rygg vekk. Bare lagt ryggen din. Ja. Så jeg går dit. Essensen i det er at du kjemper, og du kjemper, og du kjemper, men du får skikkelig juling. Ja. Helt til han tar deg, og det er nesten... Nesten ta knekken på deg. Men så kommer styrke. Sånn at du sier at det først så går den og blir jaget, og så tar den meg bak. Ja. Og så når han snur seg og springer, så kommer jeg, så er jeg foran. Ja. Så uansett hvor han ender, så står jeg i veien. Mm. Ja. Så må du gjøre sånn, og så må du være sånn uten ryggen der. Mm. Og så kan du kjære knestående. Mm. Litt øyeblikk, ikke enig? Ja. Da prøver jeg. Så ser han meg. Ja. Sånn liksom. Ja. Så hvis jeg får inn ett slag da, liksom, der. Oh. Og så slår jeg en gang til, og så bare ruller du vekk. Sånn at du kanskje er... Ja. Ja, sånn fikk jeg den der. Lille actionfilm på NGP, altså. Ja. Ja, det blir bra, det gutten min. Ja. Ja, skal vi se, da skjuler vi den. Da ligger den trygt under seg. Mm. Skal jeg ha på meg kostymen nå, eller skal jeg bare ha på meg det? Du kan like godt kanskje ta det på deg. Jeg er litt spent på om det er en syns der. Er det kanskje litt dumt? Eller er det kult? Det er kult sånn. Det ser ut som om jeg har fått sår klokka nå. Ja. Og så ser du på meg. Og du er lite når du ser på meg. Så sparker jeg på deg der. Så må du gjøre sånn her med ordentlig. Ja. Dommeste er at jeg begynner å grine. Det er så fælt å se om jeg blir banket opp. Ungen min. Ja. Men du ser litt? Ja. Sitter den selv kom på? Jeg har bare merket den. Ja, den har falt av. Har den falt av? Ja. Nå skal vi filme første. Første tek. Jeg er litt redd for at hvis drakta de ryker noe, hvis vi gjør alt annet, så har vi ikke noe stor klima så at den bryter ut. Så da tenker jeg at det kastet er på en måte... Nei, ryker. Den skal aldri ha den nå. It's a wrap. Skal vi prøve å få den drakta da, eller? Ja, vi kan gjøre det. Ja. Jeg tror vi må bare revne hele driten, ja. Og er vi ferdig? Vi er ferdig.
It's a man! Flodde meg. Det var en fin julegave. Ja. Ja, men det er jo litt rødt. Sånn. Mye døra. Se på deg litt. Ja, de hadde jo håret opp. Hele 15, 16, 17, 18 år. Ja. Du går jo bare. Blir borte med en gang. She's gone. She's gone. Det var egentlig jeg som vant. Jeg bare lot deg vinne. Ut av skapet, gutten min! Ja, du har det jo chill da. Ligger under teppet. Den beste scenen det er. Deilig start på nyåret da. Musikk og følelser og... Kanskje nesten øynene kunne rulle litt sånn bakover hodet? Ja, det kan du gjøre. Litt rann. I hvert fall se litt sånn rammelt. Det gjorde den i stad, det var veldig fint. Ja. Og hvis du da samtidig er litt sånn kvært og sliten med pusten da, så kan det bli bra. Ja. Bare ikke overspille det. Nei. Det blir sånn teatral, så. Ja. Ok, vi kjører. Er vi klare? Ja! Vi ser ut på Johannes. Og stor applaus til Johannes! Just trust yourself and